Hormoner kan være både vannløselige og fettløselige, og de bindes da til forskjellige reseptorer. De fettløselige hormonene diffunderer gjennom cellemembranen og binder seg til reseptorer inne i cellen, såkalte intracellulære reseptorer. Denne bindingen utløser en eller flere biologiske responser inne i cellen. De vannløselige hormonene derimot, de finner sin reseptor på celleoverflaten stort sett. Bindingen av signalmolekyl til en slik reseptor aktiverer et intracellulært signalsystem med sekundære budbringere, og det er disse som utløser den biologiske responsen inne i cellen. Så litt om reseptoraktivering og signaloverføring. Hormoner og neurotransmittere kalles primære budbringere. Binding av reseptor, det fører til reseptoraktivering, som igjen fører til generering av intracellulær respons, det vil si det dannes en sekundær budbringer inne i cellen. Denne responsen må reguleres, og det er da helt avhengig av antall reseptormolekyler som er bundet. Høy konsentrasjon av signalmolekyl, det fører til at mange reseptorer bindes, og det blir sterk respons. Lav konsentrasjon av et signalmolekyl, ja, da er det få reseptorer som bindes, og det kan gi deg en svak respons. Så er det opp til kroppen til enhver tid da, å regulere hvor mange reseptorer som skal bindes, og hvor mange reseptorer som i grunnen finnes på overflaten i det hele tatt. Membranproteiner er proteiner som strekker seg gjennom cellemembranen. Selv om de varierer betydelig i form og størrelse, så har de alle tre ting til felles. De består av en del utenfor cellen, en ekstracellulær del, og den delen sørger for at signalmolekyler som kommer seilende gjennom blodbanen eller vevsvæsken har noe å feste seg til. Neste del er i membranen, en transmembran del, og den sørger for at reseptoren er godt forankret i membranen og representerer en passasjevei fra utsiden av cellen til innsiden av cellen av et signal. Så er det da en del inni cytosol, en intracellulær del, og den sørger for at signalet videresendes innover cellen og at det genereres en biologisk respons. Vi har tre hovedgrupper av signaloverføringssystemer. Det er reseptorer som aktiverer såkalte G-proteiner, og det genererer noe som heter syklisk AMP, og det er en sekundær budbringer. Så har vi reseptorer som påvirker jonekanaler. De kan virke indirekte via G-proteiner, eller de kan virke direkte via reseptoraktivering, som da fører til at kanaler åpnes og at joner strømmer inn eller ut av cellen, avhengig av behov. Den siste varianten er at det er reseptorene som selv er en såkalt proteinkinase. En proteinkinase er et enzym som hekter en fosfatgruppe på et protein, slik at proteinet får endret sin biologiske aktivitet. Så når du da får aktivert reseptoren, så får man en fosforylering av intracellulære proteiner, og denne fosforyleringen regulerer funksjonen til cellen. Dette er et eksempel på hvordan et signaloverføringssystem kan virke, og da har vi brukt G-proteinkoblede reseptorer som eksempel. Bilde 1, da ser vi at G-proteinet er inaktivt når det er bundet til et molekyl som heter GDP, guanosin difosfat. Bilde 2, når et signalmolekyl bindes til den G-proteinkoblede reseptoren, endrer reseptoren form og binder seg til det inaktive G-proteinet. Disse proteinene ligger da i cellemembranen. Bilde 3, dette fører til at et GTP-molekyl, guanosin trifosfat, dytter bort GDP-molekylet og aktiverer G-proteinet. Og bilde 4, det aktiverte G-proteinet bindes til et annet inaktivt protein i cellemembranen, slik at det aktiveres, og dette fører til at det igangsettes en intracellulær respons. G-proteinet hydrolyserer GTP og returnerer til sin inaktive form og er klar for ny omgang. Her har vi tatt med noen eksempler på G-proteinkoblede reaksjoner. Hvis man blir spent og blir skremt eller noe sånt hvert, så øker hjertefrekvensen, det kjenner vi alle til. Og det er altså et resultat av G-proteinkoblede reaksjoner. Når man lukter god mat, så øker spyttsekresjonen, man får vann i munnen. Det er også indusert av G-proteinkoblede reaksjoner. Og tredje varianten, plutselig eksponering for kraftig lys hvis man har vært i et rom der mørkt og sånn.
så fører det til at øynene lukkes og pupillene trekker seg sammen, inntil man da vender seg til det sterke lyset. Dette er også G-protein-koblete reaksjoner.